Dette er historien det offisielle Norge nektet å fortelle. Om mennesker som ble drept på åpen gate. Menn og kvinner, unge og gamle. I hjemmene sine, på trikken, ved kjøkkenbordet. Nordmenn som drepte andre nordmenn. I en krig ingen fikk prate om. Nå er de hemmelige arkivene åpnet. Les De likviderte, vinterens store krigsbok.